Nå kjører jeg. Nei, vi her i Trøndelag og snublet over et forbudsskilt. Så her er det ikke lov å kaste søppel. Det er jo et ganske stort område, det er ganske langt i begge retninger. Så vi må jo ikke kaste søppla her. Jeg skal kaste den 30 meter lengre bort her, for her er det jo implisitt lov. Her er det jo ulovlig å gjøre det. Her står det skilt at vi ikke må finne på å gjøre det. Men siden jeg ikke er i stand til å tenke hva som er rett og galt, og må forholde meg til skilt, så må jeg kaste søppla mi her. For her er det lov.